Misjonens lokale nyheter. Har du kjøpt Toves briller? Ingen grunn til ikke å gå rett på sak. Vi skal til Tønsberg Blad med den fengende overskriften. Har du kjøpt Toves briller? Tove Jørgensens egne spesialtilpassede briller havnet i helgen ved en feiltagelse på Nøtterøy skolekorpsets loppemarked. Fredag i forrige uke sendte Tove Jørgensen fra Vestskogen på Nøtterøy av gårde en del lopper til Nøtterøy skolekorpsets loppemarked. Men ved en feiltagelse fulgte hennes egne spesialtilpassede briller med loppelassett. Dyre spesialbriller borte. Det er jo så ergerlig, og brillene er jo verdifulle for meg, forteller Tove Jørgensen ganske så fortvilet på mandag. Nøtterøy skolekorps arrangerte loppemarked i helgen, og i den forbindelse hadde Jørgensen samlet sammen en del lopper. Hun hadde også tenkt til å gi bort et rimelig enstyrket brillepar som andre fint kan overta og bruke. Jeg hadde et brunt brilletui til billigbrillene, men jeg ser jo dårlig, og så har jeg klart å legge mine egne briller i feil etui, forklarer hun. Brillene Jørgensen bruker til vanlig er et par silhuettbriller i stål og klar plast, som i sin tid ble kjøpt for 7-8000 kroner. Her er det viktig å påpeke, synes jeg, at dette er jo ikke da briller som kan brukes av noen andre. Så hvem som altså kjøper seg briller på loppmarked som enten overhovedet ikke har riktig styrke eller passer bra, altså innfatningen var kanskje verdifull nok da. Det skal ha ganske flaks da, hvis du kommer dit og bare oppdager at du har, der ligger det et par briller til 5 kroner som passer din styrke. Perfekt. Ja, det skal vi til. Vi fyker videre til budstikka.no, som jo har en nyhet som kun er i avisen fordi det er et gøyalt ordspill. Okay. Doplan gikk rett i dass. Asker kommune søkte om å sette opp et toalett ved Finserudvann. Da de gjorde det, fikk kommunen svar fra kommunen. De måtte søke seg selv om lov. Om at det måtte knyttes til avløp. Dermed gikk planen i dass. Og verre var ikke det. Dermed dukker nå toalettsaken opp igjen. Ikke sant. Vi går til Smålenenes avis, hvor vi skal stifte bekjennskap med en klassisk koko. Liker folk når folk er gærne på den klassiske måten. Bukseløs mann løp over veien mens han viftet med øks. Oi. Politiet fikk melding om en mann uten bukser løp langs veien i Trøgstad. Operasjonsleder i Follo-politiet Gisle Sveen sier at mannen viftet med øks da han ble observert løpende over veien av en bilist. Vi rykket ut ettersom denne meldingen kunne tyde på en trussel. Mannen veivet med en øks, og det var kun en bilist som så han. Han har ikke truet noen, bare oppført seg rart. Det har han jo i for seg. Selv om mannen løp uten bukse, var han fortsatt sokkene på. Det er rart. Puh. Det var jo fint da. Ja. Vi skal videre til Lindesnes Avis, tror jeg det er, som kan fortelle om hva som har skjedd i løpet av helgen. Står det Lindesnes Avis over? Ja. Da er det Lindesnes Avis. Ja. Lett sjangling på Kron, Mandal. Loggen fra Securitas skjenkekontroll 17. oktober avdekker rolige forhold på byen, selv under Åsmund Åmlis konsert på Herr Redaktør. Her var det veldig mye unødvendig informasjon. Ja. På Kron beskrives klientellet som rundt 40-50 personer som godt voksent. Ved 23-tiden beskrives stemningen som god. En mann med antatt alder 50-50-60 med grått hår og briller viser tegn til å ikke kunne gå rett. Ved 02-tiden samme natt beskrives beruselsesgraden til klientellet som noe høyt. Flere sjanglet lett og hadde sløve blikk. Da Securitas forlot stedet rett før 3, holdt de siste gjestene på å dra hjem. Folk drakk, og det var vellykket, med andre ord. Spesielt en med briller. Ja. Du, vi avslutter med en bitteliten en fra Stange. Og dette er kanskje noe av det mest unytte jeg har hørt på lenge, hva gjelder informasjon. Stange, gullklokke til besvær. Kommunen deler ut gullklokke til medarbeidere for lang og tro tjeneste. Noen klokker er vriende. Arbeidstakeren som mottok hederen er nok mer pålitelig enn klokka. Nå har kommunen bestilt service på klokka i Oslo etter feil med trekker. Ja, altså, han må jo ha ringt inn selv. Ja, det må han. Det er ingen andre som har klart å finne på. Her har du jobbet i 40 år, og så får jeg klokke, og så virker den ikke. Må jeg stille klokka? Regjeringen må gå. Det var det med rakk.